Hei. Denne videoen her skal fokusere på det nye brukergrensesnittet i Windows 10. Den største endringen finner vi ved at vi klikker på den nye Office-knappen som ligger her nede i venstre hjørne. Den ser sånn ut. Jeg klikker på den og får opp da en startmeny. Som man kan se så har startmenyen endret seg noe. Den er inndelt i to deler, kan man si. Den venstre siden, her vil du finne ofte brukte programmer. Den nedre delen av venstre siden, der vil du finne en snarvei til utforsker. Du vil kunne gå og finne innstillingene dine her. Skal du slå maskinen din av, så er det på av-knappen. Og så er det da noe som heter alle apper som ligger nederst. Det er en knapp som vi kan klikke på og finne alle programmene som du har tilgang til. Du får altså en alfabetisk oversikt over alle programmer hvis man velger den knappen. Jeg går tilbake igjen. Altså, jeg kan repetere det at alle apper, her finner du programmene som du ikke finner noe annet sted. Så gå tilbake igjen for å fjerne den visningen. Den øvre del av høyresiden, den ligger fast. Den kan vi ikke endre. Her finner du en knapp for å starte nettleseren, som nå heter Microsoft Edge. Du har også knapper for å starte de programmene du bruker mest, som kanskje er Word, PowerPoint, Excel og ikke minst Outlook. Så er det en fin snarvei til den siden hvor du kan laste ned programmer som du har tilgang til her på GIUA, nemlig software-senteret. Da får du tilgang til de programmene som du tidligere fant under BIT-menyen. Så hvis du klikker på software-senter, sånn, så vil du da få opp en oversikt over programmene som du kan laste ned. De finnes lettest ved at man søker her oppe til høyre i dette søkefeltet. Ok, går ut av den nå. Går tilbake igjen til startmenyen. Nedre del av høyresiden her, der kan du se at der har jeg lagt inn fire av mine favoritter. Disse har jeg søkt etter, eller jeg har funnet dem ved å gå på alle apper. Når jeg har funnet programmet som jeg ønsker å ha som en favoritt, for eksempel, så kan jeg da finne programmet som heter Fotogalleri. Hvis jeg tar høyre mustast på Fotogalleri, så kan jeg velge Fest til start. Da vil det programmet legge seg på nedre del. Hvis jeg synes at dette ikonet, eller flis som det heter, hvis den er vel stor i forhold til de fire andre for eksempel, så kan jeg ta høyre mustast og endre størrelse, gjøre den liten. På den måten så kan jeg da få den lik de andre. Så kan jeg legge opp så mange favoritter jeg vil, og det er jo ikke bare programmer jeg kan legge her, jeg kan også legge mapper hvis jeg finner en mappe som jeg ønsker å ha lett tilgjengelig. Jeg kan også søke etter programmer. Nå fant jeg programmet mitt under alle apper, men jeg kan også søke her. Så hvis jeg skulle ha søkt etter OneNote, så kan jeg skrive One, så kommer OneNote opp. Da har jeg også mulighet for å legge den på startmenyen. Det har jeg nå allerede gjort, men jeg kan prøve å legge den til oppgavelinjen. Vi skal ikke glemme at vi fortsatt har en oppgavelinje. Jeg velger Fest til oppgavelinjen. Går ut. Da vil jeg feste programmet mitt her. Da vil det ligge der tilgjengelig for meg hele tiden. Vi kan se litt mer på denne oppgavelinjen. De programmene som kjører, de har en blå strek under seg. I dette tilfellet Word, Edge og PowerPoint. Hvis jeg ønsker å se disse åpne programmene mine på en annen måte, så kan jeg gå inn
på denne oppgavevisningen, det denne knappen som ligger her til venstre for filutforskeren. Jeg klikker på den. Da vil jeg se programmene som jeg har åpne. Og skal jeg da gå inn i et av programmene, så tar jeg selvfølgelig bare og klikker på det programmet. Ja, jeg går ut av det. En annen ting som du vil legge merke til, det at det vil komme opp varsler. Her i høyre hjørne vil du få beskjed om det en programvareoppdatering på gang. Varslene ligger her. Det et ikon som ser ut som en liten sånn snakkeboble. Jeg klikker på den. Her kan vi se, her kommer det opp noe som heter handlingssenter, og her kan vi se at vi har mulighet for å gå direkte til innstillingene. Innstillingene vil bli omtalt i en egen video, så det kommer jeg ikke til å gå inn på her nå. Ja, går ut av den. En annen ting som kan være greit å merke seg også, jeg går tilbake igjen til startmenyen, det at hvis du ønsker å endre størrelse på denne startmenyen, så det også mulig. Da kan du gå og velge selv. Ja, kort fortalt så mye av endringene ligger i det du ser her. Og ikke glem at du kan gå og søke. Husk at den tidligere filbehandleren, den ligger jo her og den ser litt forskjellig ut i forhold til tidligere, men til det bedre, og det kommer en egen film på det. Går ut av den. Ellers så det bare å prøve seg frem, kanskje også lære noen hurtigtaster. Hvis du ønsker å låse PC-en din, fordi du skal forlate kontoret, må du trykke ned Windows-logo-tasten og en L, altså Windows-L. Windows-logo-tast ligger mellom kontroll og alt på tastaturet ditt. Da ønsker jeg deg lykke til med Windows 10.